Noen mener at det å høre til handler om fortiden. For andre er det samtiden som teller. Da å leve i nuet. Og sanse naturen. Og lytte til musikken. Og elske noen. Eller bare ta for seg av det verden har å by på. Man kan lure på hva som får en til å vite at en er hjemme. Men du kjenner deg i hjertet når du sitter med svaret. Først da kan du se hele bildet.